Jeg er på vei til Pia. Klokka kvart over 11. Jeg vet ikke helt hva som skjedde med Mikkel i natt, men... Eller, det høres ut som det skjedde noe fælt nå. Det gjorde ikke det. Men han sov fra 8:30 i går kveld til klokka var 7:30 i dag. Fikk en mat og bleie, og så lå han våken til 8:30, og så sovna han igjen. Og så sov han til 9:30. Og så skulle Petter gå og bade, så han ga Mikkel til meg, og jeg lå i senga. Og så fort jeg fikk han, så bare la han seg inntil meg, og så slapp av med en gang. Så jeg bare la han ved siden av meg, og da sov vi fra 9:55 til klokka var 10:50. Så han har fått nok søvn, vil jeg tro, i natt. Men det er jo bare bra det, at han sover og sover det han trenger. Så nå er jeg på vei til Pia, vi skal filme litt i dag. Men først så skal hun levere noen greier på Fretex. God morgen! Jeg har kledd på meg, har på meg en joggebukse jeg har fått av Guro. Nå sist, når jeg var hos henne. Han er faktisk litt kort på beina i forhold til de andre joggebuksene mine, men altså, han er ikke for kort på beina, det er han ikke. Det er bare litt sånn rart, for at når jeg løfter beina, så går han litt mer opp enn det jeg er vant til, for at jeg har korte bein, så jeg er vant til at alt er som regel for langt. Og så har jeg på meg en stjernegenser som jeg har fått av mamma for en stund siden. Tenkte jeg at det passet greit i dag, fordi vi skal jo pynte juletreet mitt etter hvert, så da... Jeg vet ikke, altså det er jo ikke en julegenser. Jeg bare, av en eller annen merkelig grunn, stjerner forbinder jeg med Hamilton og jul. Så, kanskje jeg må se på Hamilton i dag også? Nei, jeg tror ikke jeg rekker det. Men, nå fikk jeg lyst til å se på Hamilton, så kanskje jeg må se på Hamilton en annen dag. Snart. Veldig snart. Det var veldig fint. Kanskje til spørsmålet? Ja, det hadde vært utrolig stilig skjørt også, men... Scrunchy til det kjørte, det er samme. It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But a thousand years seem like almost no time now. Guro er i full sving med TikTok-video. Ikke, eller nei, det blir feil. For det er jo ikke... TikTok-mat-video? Ja, hvis... Det er mat... Januar. Mat på mandag-video til januar, men det er oppskrifter fra TikTok, sånn er det. Så, liten sneak peek. Hvis den her blir god, så tenker jeg at det her kan være sånn morsomt til bursdager og, ja. Og sånne ting. Bare liksom dele den opp og så pakke den inn, liksom. Ja, det går an. For da må jeg jo sette på litt her, ikke sant? Så det begynner å smelte. Ja, så må du ha opp i den melka. Ja, men hadde du opp i den før... Da det smelta. Sa hun ikke at du smelta det over sjokoladen da? Altså hvis du... Ja, for hun hadde melket opp i første opp. Ja, men jeg vet ikke helt om det spiller en rolle, Gro. Nei, men skal jeg ha det på kamera, eller? Ja. Skal jeg bare ta... Nei, jeg tror vi skal ta det på kamera. Pia driver å gjøre stand... Ja, det skal komme en sånn piping. Pia driver å gjøre stand til neste del av videoen vi filmer. Vi må lage en bolledeig. Som ikke nødvendigvis skal være med på videoen, men hva vi gjør med bolledeien etterpå. Og det er ikke vanlige boller, ja! Farmor kommer til å sette pris på det her i morgen. Ja, det kommer også. Petter også kommer til å sette pris på det senere i dag. Jeg tror farmor, hun skjønner seg ikke på dette YouTube-greiene. Men hun er veldig for at vi skal teste den, for at hun får så mye mat i fryseren og sånn. Så hun er veldig for at jeg skal lage mat. Hun bare, jeg er så glad for at du liker å lage mat, jeg Pia sier det til meg. Ja, eller sånn svigerfar kaller det, det TV-greiene. Looking good. Ja, altså nå skal vi gjøre det som jeg føler at det er en sånn ny ting innen baking og ha opp i smøret etterpå. Jeg har gjort det et par ganger når jeg baker deien. Altså, synes jeg deien blir kjempe mye bedre. I don't know. Men, nei, men han skal, må jo elte veldig lenge etterpå da. Han skal jo elte nå i team. Hvorfor kan jeg ikke bare bruke kniven liksom? Må jeg gjøre det så vanskelig for meg selv da? Nå skal han jo elte i 10 minutter til. Ja. Alt la seg der da. Ja, men det rører seg inn etter hvert. Right here, do you still remember how I played for you? I was crappy, but you sang along, and I thought you knew I could die to keep you near. Guro fortsetter på en video som jeg føler at vi har brukt ut et vanlig lang tid på å filme. Ja. Det er jo ikke bare da. Men resultatet kommer til å bli bra, tror jeg. Det håper jeg. Så nå skal jeg sette meg ned og redigere en video, mens Guro driver med pirkearbeid på juletreet sitt. Og når vi først snakker om juletre, så har jeg skudd på lyset på mitt. Det var litt sånn skjevt fordelt med lyset her da. Det ble litt bedre.
den her er også festet med litt grann tegnstifter på tuppene her for at det skulle ligge flatt mot veggen, fordi at den blir ganske tung når du henger på. I fjor så pakket jeg jo ned julepynten min i den gamle Goodiebox kalenderen, så nå driver jeg og pynter juletre. Har fått filmet litt grann til en TikTok. Det er på TikTok vi skal legge ut en video om hvordan juletreet ser ut, men jeg tenkte jeg skulle også vlogge det litt. Men det har vært helt genialt å ha julepynten oppi der, for den har jeg bare satt inn i skapet på ekstra soverommet, og så har den stått ut av veien og er sortert og greier. What you said, what I said, that might have made it worse. We're here again at the same spot where we kissed the first time. Juletreet er ferdig pyntet. Det er jo den ene som jeg fikk av Guro når de kom hjem fra Malmö nå. Så fikk jeg favorittbilen i julepynt. Den her kjøpte jeg på Gassmagasinet i dag, når jeg kjøpte en julepynt til treet til Guro Petter, som skal være Mikkels, eller årets julekule for Mikkel, eller juletrepynt for Mikkel, for det er jo ikke en julekule. Den her har jeg kjøpt kun fordi den ligner på barndomsbamsen min, så den elsker jeg. Mickey Mouse er jo den jeg kjøpte på Plantasjen. Dette er en av de som jeg og Guro lagde, tror jeg, i en video i fjor. Hvis ikke dette er helt feil. Hvordan? Den der her som vi malte, var ikke det i fjor? Ja, det tror jeg. Og jeg er så fornøyd, og nå er jeg skikkelig godt humør, og så har jeg laget meg sånn skikkelig fint julehjørne da, med juleputa i stolen. Ah, godt humør! For ikke å snakke om det som henger på veggen, altså. Ja, skal jeg vise den? Ja. Jeg kan vise en lite hjørne av den da, så ikke vi røper alt, men dette er jo da en video som kommer i Vlogmas, som er inspirert av noe Maria har, som vi har kopiert. Boller med vaniljekrem inni er jo kjempegodt, og det her er jo en måte å lage dem litt finere på. Vi er i full gang med å lage mat og ordne og styre. Pia måtte løpe ned på bunnpris fordi vi manglet et krydder til den siste tingen som vi skal filme i dag. Og det var jo litt teit, men hun stakk ned der mens jeg passer på det som er i ommen. Den er nå på sin tredje runde i ovnen, uten at han på en måte er der vi vil at han skal være. Og det er det som er så dumt innimellom når vi tester sånne TikTok-oppskrifter, er jo det at når man lager mat på TikTok, så er det veldig mange som er veldig dårlige på å skrive hvor mye av hver ting, hvilke grader de står på, hvor lenge de står inne. Så det er liksom sånn, man må bare gjette seg til det. Og det tar da ofte, og at man må ta det inn og ut av ovnen en del ganger da. I swear my pain is far away long gone. Middagen i dag er noe vi har filmet til en video som kommer i januar, tror jeg det er? Ja, i januar. Så dere får ikke se det riktig enda. Vi driver også og lager noe mer greier som jeg skal ha med opp til farmor i morgen, så derfor så har vi på vifta. Tur på Fretex her i Moss, og jeg fant et par ting som jeg bare måtte kjøpe. For det første så fant jeg en kjempefin rød kjole. Den er originalt fra henne som Maurits. Og jeg tenker at den blir veldig fin å ha på seg i jula, kanskje, med en hvit jakke utenpå bare. Guro og jeg var jo på Fretex i sted, og da fant jeg meg en rød kjole som jeg absolutt elsker. Nå kommer Guro gående forbi her med, skal vi se, bare litt syting. Jakka hadde jeg fra før, for det er noe jeg har i skapet mitt. Men, for det er sånne korte armer, og det blir litt kaldt om vinteren da. Men jeg tror kanskje det her kommer til å bli julaften-antrekket mitt. Jeg digget kjolen, jeg betalte 99 kroner for den, og jeg synes den er kjempefin. Jeg liker at det er sånn struttegreie. Brokket er litt sånn tydelig da, men brokket blir jeg jo kvitt. Sånn for å være helt ærlig, 99 kroner for en henne som er et kjole. Er ikke det litt dyrt for å være Fretex? Altså, Fretex er jo dyrt. Jeg så et slips, jeg, som kostet 189 kroner på Fretex. Ja, altså det har blitt dyrt. Hvor mye penger har det kostet da, før? Det har jo blitt dyrere, absolutt. Men jeg synes den kjolen her var verdt i 99 kroner. Jeg har ikke tenkt å ha joggebukser under på julaften, da. Det synes jeg du skal. Men, og så likte jeg den med den hvite jakka til. Og så uten brokket, så blir dette her veldig, veldig fint.
Nå har vi fått gjort mye i dag, føler jeg. Guro synes ikke vi har gjort nok i dag. Altså, det ikke det da, men vi hadde jo en hel liste. Som vi ja, men jeg tror også... vi var litt sånn... Vi var litt for optimistiske, ettersett. Ja, vi var litt optimistiske, særlig siden vi fikk en litt senere start enn det vi egentlig hadde tenkt. Ja, ja vi har fått gjort mye. Vi har fått filmet litt TikToks, vi har fått filmet noe matlaging, så jeg har maten jeg skal ha meg til formål klar i dag, for det filmet vi til i en video som vi har filmet i dag, men vi har bare ikke spist i dag. Nei, det var det. Så jeg slipper å tenke på det i morgen. Jeg er bare litt arme i ansiktet. Ja, men Guro synes det er varmt her. Jeg er litt sånn småfrossen, men altså det er forskjell på folk. Ja. Men nå sier vi god natt og sov godt før Guro skal dra hjem. Guro er ikke. Klokka er 9:50. Ja. Så det er et greit tidspunkt å avslutte på. Vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Ha det.